jo fremdeles at det er veldig moro å stå på scenen, det er jo kjempegøy. Så jeg skulle veldig gjerne ha kommet fram til en ordning der du kunne stått på scenen, og så kunne du tatt på deg sånn 7-milsstøvla, og så vært på neste plassen uten noe mer problem. Men det går dessverre ikke an. Og det blir liksom ikke lettere med året. Når det var 20 år, så gikk det greit å drive med reisinga, men det blir liksom tyngre for hvert år, synes jeg. Så jeg fant ut at nå skal jeg ikke plage meg med den reisinga mer. Nå skal jeg prøve å finne på noe annet, også, som kanskje kan være like morsomt. Det er jo forståelig, jeg må si det. Og det er en beslutning som du må akseptere, liksom. Det å turnere på det nivået som jeg gjør, det tar jo slutt det for alle i en eller annen gang. Sånn at det spørs når du føler at det er på tide å trappe ned. Nå har du ruter du ikke kan flytte. Slutt å lure deg selv. Arne er jo en sånn veldig rolig og stabil fyr som... Du kan aldri bli utrygg på en Arne. Han vet du støtt og du har henne. Og sånne ting er viktig i et band, for det handler ikke bare om å stå på scenen og spille sammen. Det handler jo om at det skal fungere. Det kommer i. Altså, ved å si at det er familien din, så er jo dette her de folka du kommer tettest på. Og vi tilbringer veldig mye tid ihop oss ute på veien. Og Arne, han er en... fyr som jeg synes han gir en slags ro i bandet da, som er god å ha der. Han er jo en sånn rolig, sindig kar, som det er ikke noe bråk med Arne. Han holder seg litt i bakgrunnen og trives med det, tror jeg. I've always felt really close to all the guys, you know. And but Arnie's always been the gentle giant, you know, the gentle guy, you know, that's, you know, and funny when he needs to be funny, but he just lays back, you know, he's such a good guy. Yeah. Så jeg husker godt et av mine første år i bandet, sånn tidlig på 2000-tallet, og vi spilte en påske på et samfunnshus på Askvoll. Og så plutselig så sier Arne Tennen, når vi sitter backstage, ja, det var jo her vi spilte påsken 66. Og da begynner jeg å fatte litt hvor lenge han har vært på veien. Og Arne, de har jo faktisk vært ute og spilt siden Elvis slo igjennom. Så da er det ikke så rart om du begynner å tenke at nå er det kanskje nok. Det var jo mange ganger at vi måtte, i de første årene også, at vi måtte hente den og, nei, skal vi spille i dag liksom? Det er ikke den dagen i dag liksom. Nei, skal vi ut og spille nå? Ja. Han kan være litt distre iblant og glemme å notere. Men det har gått bra. Men han er jo charmerende distre herremann, og det er ikke alltid jeg er sikker på om han vet kornene, eller at han skal på spillejobb. Men han kommer seg alltid på scenen. Så det er jo trist at han ikke skal være med lenger rundt. Arne er en fantastisk fyr å jobbe med, og reise med, og prate med, og i alle slags sammenhenger. Og han kommer til å bli savnet, både på scenen og når vi er på veien. Jeg skal fremdeles være med å skrive låter da, for Hellbillies. Det er jo artig å være med i studio når det blir lagt på tekst og sanger og sånn. Heldigvis så har han jo da sagt at han kan gjerne tenke seg å bidra med tekstmateriale fortsatt, og det er vi jo veldig glad for. Så jobben min blir jo å passe på nå at han ikke får mulighet til å kjede seg noe særlig. Jeg får prøve å produsere nok nytt materiale som har ting å holde på med. Alle vet at
han er en av de beste tekstforfattere vi har i Norge, og dette bandet her hadde jeg aldri hørt der det hadde hørt, hvis ikke han hadde satt seg ned med ark og blyant tidlig på 90-tallet og begynt å skrive på Halling. Måten han skriver på, teksten han skriver, er jo det taler for seg selv. Det er jo i en egen klasse på mange måter, så det er jo ikke mulig å erstatte det på en måte. På 80-tallet, da drev vi ganske mye med folkemusikk, og det har jeg ikke hatt tid til å drive noe særlig med nå når jeg driver med Hellbilly, så det kan godt hende at jeg prøver å ta opp igjen noe til det, og spille litt folkemusikk, og så har jeg forespørsler om å være med i studio med andre band, liksom, og produsere litt i studio, og så jeg tror jeg skal greie å finne på en del ting å drive med.